Men det er sagt på den timen, så takker du for dette her passet. Og så nærmere så har dere sammen, og forhåpentligvis så finnes vi i morgen igjen med innsyn 07 vest i Herrensgeringsdagsbladet. Det er en sett som ikke er med Youtube så att ni kommer kunna se dem efterhand.